Bara. Ja, med meg der. Er det den nye? Er det nye bedre enn den? Ja, jeg får det. Jeg har ikke noen. Chris og André, skal du komme og fortelle hvor du skal fære? Du, Greit, hvis han vet det. Nei, det er ikke fullt i dag. Skal jeg ha med seg? Chris og André, kom hit. Mamma, kan vi få noe? Ja da, snart, lille venn. Nei, Skal du reise? vi er fra bestemor. Bra, bestemor! Hvor du skal reise? Da begynner jeg å gråte. Og bestemor og Tom, de er lange. Ja. Hva det så du? Ja, jeg har alltid snakket med maten jeg har vært. Men jeg får litt brus. Vi kan gjøre oss. Ja, vi skal drikke. Vi kan få et kopp. Kan vi ta til kjøleskap? Så har vi den brusen av med på krus. Jeg får litt. Jeg skal kjøre deg. Mamma, han kjører. Han kjører. Ja, Han kan ikke kjøre. ja, Kan han kjøre? ja. Du kan kjøre. Ja. Det er du som skal kjøre. Nei, du Jo, det er du. Nei. Ja, det er sånn det er han som ikke kjører. Nei, jeg kan sitte babytor. Der. Man må ta den. Så ta på den. Da. Først når du tar av den, da du tar på den der. Det er tungt å ha. Den der, den der. Den der, den der. Hår. Her skal ha den. Ja. Ja da, kan du gjøre det? Jeg må se. Alle ser. Jeg sa. Hva du skal si til bestemor når du fær? Hva heter den? Chris og André, Hva heter den da? hva du skal si til bestemor nå? Astma. Takk for maten.